snakker mye om hvor viktig det er at vi omstiller oss for å løse utfordringer knyttet til miljø, menneske og teknologi. Hvor spennende hadde det ikke vært å faktisk kunne gjøre noe med det? Det kan du ved å ta masterprogrammet Skift entreprenørskap. På Skift tror vi på entreprenørskap som verktøy for å løse verdens utfordringer. Vi tror du kan utvikle nye løsninger som skaper nye arbeidsplasser og miljøvennlige alternativ. Vi tror du kan gjøre verden bedre ved å realisere forretningsmulighetene som ligger i det skiftet som må til for å nå bærekraftsmålene. Skift er et masterprogram der du i løpet av studietiden skal starte din egen bedrift sammen med dine medstudenter. Samtidig spesialiserer du deg slik at du blir siviløkonom, sivilingeniør eller går ut med en master i entreprenørskap og innovasjon. På Skift tror vi de beste resultatene blir til gjennom samarbeid. Og derfor vil du bli kjent med erfarne gründere, forskere og ledere. Og du lærer å jobbe med innovasjon, enten i oppstartsbedrifter eller i mer etablerte virksomheter. Vi tror du kan finne nye løsninger, skape arbeidsplasser og gjøre en forskjell.